Fame. Musikalen, altså? Den der gamle 80-tals greia, ja. Fame? Ja. Jeg vet ikke hva Fame er. I know it's a musical. I know it was good. Ja, det er det musikalen, ja. Jeg har sett den filmen. Altså, jeg har sett det bare på TV tidligere, når jeg gikk på 80-tallet. Ja, jeg har sett serien. I remember the TV show from when I was a kid, and I had a Fame lunchbox when I was about 5, which would have been 30 years ago. Jeg vet bare at det var noen dansker, ja. Så jeg husker det var fra en skole, og de var på en skole der, det husker det var. Det var en danseskole i New York som heter etter denne. Konservatoriet er noen slag dansere og musikere som møtes, og så blir det god stemning. Ja, han er hovedperson, han har ganske bra sånne abs og sånne, skjønner jeg. Ja, det må jo ha vært han der Leroy, det. Fame. Det handler om berømmelse. I can't remember. No, I barely remember it. It was so long ago. Kan jeg huske? Jeg husker jo de kjørsene, så de hadde dratt langt opp i røya. Fame. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly high. Jo, den har jeg da. Irene Cara husker som sang til den. Dette er ABBA. Det er jo ABBA. No, I can't sing it. We're too shy. Remember my name. Jeg skal ta så spitt opp som du gjør i Fame.